Hvis vi ser spesielt på liberalisme som ideologi, så deler vi gjerne i politisk, økonomisk, og etter hvert så oppstår da det vi kaller sosialliberalisme. Og liberalisme, det er da, som sagt, frihet for individene og i økonomisk sammenheng, altså et fritt marked. Hvis vi ser først på det politiske, så er det da på en måte enkeltindividene som har kjempet fram og kjemper for da likhet for loven, ytringsfrihet, at styreformene er basert på folkesuverenitet, fordi at makten skal utgå fra folket. Og den konkrete styreformen er da enten et konstitusjonelt monarki, hvor kongen må dele makten, eller en republikk. Og det skal forankres i en grunnlov, og den skal ha maktbalanse, og det skal være maktfordeling i den styreformen som man velger. Hvis vi ser på den økonomiske siden, så ønsker jeg på en svak stat. Og det blir gjerne kalt nattvekterstaten. Det handler jo om å kvitte seg med merkantilisme. Og hvordan da kongen og adelen og privilegiesamfunnet da på en måte blandet seg inn i økonomien. Det de så på som statens oppgave var å opprettholde lov og orden, som politi og domstoler og et forsvar. Og ellers så skulle staten forvalte de demokratiske institusjonene som denne maktfordelingen da krevde. Når det gjelder markedet, så skulle det være fritt, og det skulle styres av konkurranse. Og markedet skulle styre seg selv gjennom tilbud og etterspørsel, og det de kalte den usynlige hånd. Altså at markedet regulerer seg selv. Utover på 1800-tallet så får vi da sosialliberalisme. Og det var jo fordi at denne liberalismen, og den endte jo for så vidt i en type kapitalisme når det gjelder da økonomi. Og det skapte store forskjeller i samfunnet i denne konkurransen, både vinnere og tapere. Og derfor sosialliberalistene da, at de måtte kanskje bruke staten mer aktivt for å bøte på de verste tilfellene av fattigdom, nød og elendighet som oppstod i denne konkurransen.